Mange barn har foreldre som ikke bor sammen. Dette er Knut. Han bor litt hos mamma og litt hos pappa. Knuts foreldre er uenige om hvor mye han skal bo hos hver av dem. I dag skal foreldrene til Knut få hjelp til å bli enige. Derfor går de til en mekler. Mekleren hører på hva begge har å si, forsøker å få dem til å bli enige om en løsning. Kan dette være en løsning? Foreldrene til Knut ble ikke enige hos mekler. Derfor vil de ha hjelp av en dommer som bestemmer i slike saker. Nå er foreldrene til Knut på vei til dommeren, som holder til i tinghuset. Når dommeren arbeider, må hun følge den norske loven. Og det finnes en barnelov som har egne regler om saker der foreldre er uenige. Å forstå lover og regler kan være vanskelig. Derfor får foreldrene til Knut hjelp av hver sin advokat. Advokatene kan mye om lover og regler, akkurat som dommeren. Når dommeren skal finne en løsning i saken, er hun opptatt av hva som er best for Knut. Hun trenger derfor å vite mye om Knut og om familien. Den informasjonen får hun både fra mamma og pappa, og andre som kjenner Knut og familien godt. For dommeren er det også viktig å høre hva Knut mener, for barn har rett til å si sin mening og fortelle hvordan de har det. De kan også velge å la være å si noe. Det bestemmer barnet selv. I saker som handler om barn, får dommeren ofte hjelp av en sakkyndig. Den sakkyndige vet hva som er bra for barn, og er vant til å snakke med barn, også om vanskelige ting. I morgen skal Knut snakke med dommer og sakkyndig. Noen ganger snakker barnet bare med én av dem. Knut tenker litt på hva han skal si. Han er litt spent, men også glad for at noen vil høre på ham. Dommeren vil gjerne høre litt om hvordan Knut har det når han er hos mamma og hos pappa. Om venner og andre ting som er viktige for han. Er det noe du ønsker annerledes? Ja, jeg har tenkt litt på det. Hvis Knut vil, kan han fortelle dommeren hva han tenker om dette, men det bestemmer han selv. Når dommeren skal finne ut hva som er best for Knut, er det ikke sikkert at det blir akkurat slik som han helst vil. Hun skal ta hensyn til det Knut har fortalt, det mamma og pappa har fortalt, og alle de andre opplysningene i saken. Dommeren kan ha flere møter med mamma, pappa og advokatene. Hvis foreldrene ikke blir enige underveis, må dommeren bestemme hva som er best for Knut. Det dommeren har bestemt, kalles en dom. Knut skal få vite hva som er bestemt. Dommeren bestemmer hvem som skal fortelle han om dette. Det kan være dommeren, den sakkyndige, foreldrene eller noen andre som Knut kjenner. Knut vet nå hva de voksne har bestemt, om hvor mye han skal være hos mamma og pappa. På kalenderen har han tegnet inn når han skal være hos mamma og når han skal være hos pappa. Knut har snakket med foreldrene om det, og han håper at de kan være litt mer venner nå.